Norge har ikke blitt kaldere, men verden har blitt farligere. Og det er jo derfor vi har forsøkt å få Arbeiderpartiet i diskusjon i denne valgkampen om hvorfor vi mener det er riktig å bevæpne politiet. Hvorfor vi mener at vi skal ha permanent grensekontroll. Hvorfor vi foreslår å opprette lukkede mottak for folk som ikke har kjent identitet, eller som har fått avslag på oppholdet sitt. Og dette handler jo om å gjøre dette landet tryggere i en tid hvor velgerne våre ønsker at vi skal trygge samfunnet, øke sikkerheten, øke beredskapen.